Det har vært en lang uke for 2 år gamle Bonzo, som ble funnet i dag etter å ha vært borte fra familien siden onsdag. Den vesle krabaten hadde forvillet seg opp i et tre og ble heldigvis oppdaget av en nabo i dag morges. Det tok ikke lang tid før det lokale brannkorpset rykket ut. Brannsjefen karakteriserte i morges situasjonen som svært dramatisk, og brannmannskapen jobbet på spreng utover morgentimene for å få toåringen trygt ned. Spesialenheter ble satt inn i aksjonen, men redningsarbeidet viste seg å være vanskelig under de krevende forholdene. Ved 14-tiden i ettermiddag ble området sperret av, og det ble tatt en beslutning om ytterligere opptrapping av redningsaksjonen.